mange ting hver dag, mye å rekke. Så mange ting som jeg må huske å sjekke. Har jeg nå fått med meg alt det jeg trenger? Nå kommer bussen snart, jeg må finne fram penger. Det er så mye som skjer, vi har det gøy og vi ler. Både på skole